Det kan være lurt å vite om navigasjonen og hvordan redigerer den. Med en gang du oppretter en side via det plusstegnet her og legger til litt innhold på den siden der, så vil sidenavnet listes nedover på denne navigasjonsmenyen her. Og jo flere sider du oppretter med innhold, jo lenger blir denne lista her. Foreløpig så har jeg ingen sider, så derfor så vil den være tom. Men for å redigere sånn at du har et fast oppsett av meny, så kan du trykke på Edit Navigation og Edit Navigation Page. Da kommer du inn på selve menyen for navigation, eller siden for navigation, og da sletter jeg det som står fra før. Det er en grå boks, bare delete på tastaturet. Så skriver jeg inn hovedside, underside. La oss tenke det sikte til et skolefag, for eksempel. Ja, naturfag, matematikk, og så videre. Poenget er at når folk klikker på hovedsiden, så skal de komme til forsiden. Naturfag, så skal de komme til naturfagsiden, og så videre. Og da kan jeg rett og slett markere hovedside, trykke på link, finne hovedsiden. Den heter da Home. Add link, og da var den linket opp. Naturfag-siden, den finnes ikke enda, men jeg kan fint lenke den selv om den ikke finnes. Add link på den, og matematikk på den samme. Dette er kun for å vise hvordan du kan redigere navigasjonsmenyen. Lager jeg den, så vil du se at menyen min på høyre siden her inneholder de tre sidene. Da vil jeg komme til hovedsiden med å trykke på hovedside. Naturfag kommer jeg til en tom side som jeg kan opprette, og denne her står fast hele tiden.